Leksjon 1. Matlagingsideer. Morgen, Anna, jeg tenkte på hva jeg skulle lage til middag. Hei John, hvilke ingredienser har du? Jeg har kylling, ris og noen grønnsaker. De er flotte. Du kan lage en røre eller en gryte. En røre høres raskt og deilig ut. Ja. Du kan legge til soyasaus og krydder for ekstra smak. Jeg elsker den i den. Skal jeg servere den med ris eller nudler? Ris ville vært perfekt. Det vil suge godt opp sausen. Jeg gleder meg til å prøve det. Takk for forslagene. Leksjon 2. Utforske Roma. Hei Anna, jeg har hørt gode ting om Roma. Hei John, det er en fantastisk by. Colosseum og Vatikanstaten må du se. Absolutt. Historien på disse stedene er fascinerende. Jeg vet. Har du noen gang vært i Roma? Ikke ennå, men den er på listen min. Hva likte du mest? Maten var utrolig. Autentisk pasta og gelato er uforglemmelig. Det høres deilig ut. Jeg kan ikke vente med å prøve ekte italiensk mat. Du kommer til å elske det. Og ikke glem å utforske de lokale markedene. Flott tips. Jeg skal sørge for å inkludere det i planene mine. Leksjon 3. Feiring av begivenheter. Morgen, Anna, jeg tenkte på alle de forskjellige typene fester. Hei John, det er julefester, bursdagsfester, bortreisefester og mer. Nøyaktig. Hver og en har sin egen unike stemning. Ja. Hva er din favoritt-type fest? Jeg elsker bursdagsselskaper, spesielt når det er kake involvert. Kake er definitivt et høydepunkt. Jeg nyter den festlige stemningen på julebord. De er også morsomme. Foretrekker du å være vertskap eller delta på fester? Jeg liker begge deler, men hosting gir meg en sjanse til å være kreativ. Det er sant. Du kan angi tema og dekorasjoner. Leksjon 4. Miljøvennlige biler. Hei Anna, jeg har lest om drivstoffeffektivitet i biler. Hei John, det er et viktig tema. Det gjøres kontinuerlige forbedringer. Absolutt. Renere bilutslipp er avgjørende for miljøet. Ja. Det bidrar til å redusere forurensning og fremmer bærekraft. Har du vurdert å kjøpe elbil? Jeg har. De blir rimeligere og mer effektive. Det er et godt poeng. Dessuten har de ofte lavere vedlikeholdskostnader. Nøyaktig. Jeg tror det er fremtidens transport. Jeg er enig. Teknologien går virkelig raskt fremover. Leksjon 5. Utsjekkingstider. Morgen, Anna, jeg må bekrefte utsjekkingstiden for hotellet. Hei John, hvor lenge må vi sjekke ut i morgen? De nevnte at det er klokken 12.00. Det er godt å vite. Vi bør planlegge morgenen vår deretter. Ja, vi kan nyte frokost før vi pakker sammen. Høres ut som en plan. Tror du vi får nok tid? Jeg tror det, så lenge vi våkner tidlig. Ekte? La oss stille inn en alarm i tilfelle. God idé. Jeg vil sørge for at vi ikke forhaster oss.
Leksjon 6. Eventyrlige planer. Hei Anna, jeg tenkte vi kunne begynne å invitere våre eventyrlystne venner også. Det er en genial idé. Det blir enda morsommere med en gruppe. Nøyaktig. Hvilke aktiviteter bør vi planlegge for alle? Hva med å gå på fotturer og utforske noen lokale severdigheter? Flotte forslag. Kanskje vi også kan ha boll og matten? Ja. Bål er perfekt for historiefortelling og for å nyte snacks. Og vi kan organisere noen spill for å holde alle underholdt. Jeg elsker det. Det vil skape varige minner for alle. La oss lage en liste over hvem vi skal invitere og hva vi skal planlegge. Leksjon 7. Bokpreferanser. Morgen Anna, jeg har dykket ned i mysterieromaner i det siste. Hei John, det høres spennende ut. Hva liker du med dem? Jeg nyter spenningen og prøver å løse gåtene. Jeg er mer opptatt av science fiction. Det utvider fantasien min. Sci-fi er fascinerende. Har du en favorittbok? Ja, jeg elsker Dune for sin intrikate verdensbygging. Jeg har hørt om det. Jeg burde sjekke det ut. Det burde du definitivt. Det er en klassiker i sjangeren. Kanskje vi kan ha en bokbytte senere? Leksjon 8. Frihet og enhet. Hei Anna, jeg har tenkt på den nåværende generasjonen i Tyskland. Hei John, hva tenker du på? Denne generasjonen har fortjent retten til å være fri, inkludert familieenhet. Absolutt. Det er avgjørende for folk å få kontakt med sine kjære. Ja, familier skal kunne støtte hverandre uansett hvor de er. Det fremmer en følelse av tilhørighet og fellesskap. Nøyaktig. Frihet til å forne er en grunnleggende rettighet. Jeg håper flere mennesker tar til orde for disse rettighetene globalt. Jeg også. Det er viktig for et fredelig samfunn. Leksjon 9. Kulturopplevelse. Morgen Anna, jeg har planlagt turen til Europa. Hei John, hvor lenge har du tenkt å bli der? Jeg vil si minst 2 uker for å oppleve kulturen fullt ut. Det høres perfekt ut. Du vil ha tid til å besøke populære attraksjoner. Ja, jeg vil utforske lokale markeder og prøve autentisk mat. Flott idé. Hvert land har sine unike smaker. Jeg er også spent på å møte lokalbefolkningen og lære tradisjonene deres. Det vil berike reiseopplevelsen din. Jeg er enig. Å komme i kontakt med mennesker gjør reisen uforglemmelig. Leksjon 10. Strategivurdering. Hei Anna, vi må vurdere strategien vår for prosjektet. Absolutt. Hvilke spesifikke områder bør vi fokusere på? Jeg tror vi bør se på målene våre og se om de fortsatt er relevante. Det er et godt poeng. Kanskje vi også kan vurdere ressursene våre. Høyre. Utnytter vi temaet vårt effektivt? Vi må kanskje justere roller basert på alle styrker. Avtalt. Hvilke endringer kan vi gjøre for å forbedre tilnærmingen vår? Kanskje vi kan innføre ukentlige innsjekkinger for bedre kommunikasjon? Det høres perfekt ut.
La oss implementere det og se hvordan det går. Leksjon 11. Ankomst til London. Morgen, Anna, jeg skal snart til London. Det er spennende. Undersøker du ankomstprosedyrer? Ja, det er jeg. Noen tips for å navigere på flyplassen? Definitivt. Sørg for å ha dokumentene dine klare for tollen. God idé. Bør jeg veksle valuta før jeg ankommer? Det er lurt å ha litt lokal valuta, men du kan også bruke minibanker. Tor, hva med transport fra flyplassen? T-banen er rask og praktisk, men drosjer er også tilgjengelige. Jeg vil vurdere begge alternativene. Takk for råd. Leksjon 12. Velg en bil. Hei Anna, herregud, det er så mange biler her. Jeg vet. Hvilken bør jeg velge? Hva med den svarte Hondaen der borte? Det ser fint ut. Honda er kjent for pålitelighet. Nøyaktig. Hvilke funksjoner bør jeg se etter? Sjekk kjørelengden og tilstanden til dekkene. God samtale. Jeg vil også se det indre rommet. Ja, komfort er nøkkelen, spesielt for lange kjøreturer. Det skal jeg definitivt huske på. Leksjon 13. Rettigheter og endringer. Morgen, Anna, jeg leste om minoritetsrettigheter. Hei John, det er et viktig tema. Hva fant du? I utgangspunktet ble rettighetene begrenset, men etter hvert ble denne retten utvidet til alle menn. Ja. Det er fascinerende hvordan samfunnet utvikler seg over tid. Absolutt. Hvilke andre endringer har du lagt merke til? Arbeidet for likestilling har skutt fart de siste årene. Det er sant. Det er avgjørende for fremgang og rettferdighet. Jeg håper vi fortsetter å se positive endringer i fremtiden. Jeg også. Alle fortjener å få sin stemme hørt. Leksjon 14. Støtte til familier. Hei Andar, jeg leste om hvordan vi skal abore kampen for familiene våre. Det er et viktig tema. Hva betyr det for deg? Det betyr at vi bør støtte de etterlatte enkene og foreldreløse barna. Absolutt. De fortjener vår hjelp og medfølelse. Ja, vi kan gjøre alt som kan være nødvendig for å hjelpe dem. Det er en samfunnsinnsats. Hvordan kan vi engasjere oss? Vi kan være frivillige i lokale veldedige organisasjoner eller organisere pengeinnsamlingsarrangementer. Flott idé. Å engasjere samfunnet kan utgjøre en stor forskjell. Jeg gleder meg til å begynne å påvirke. Leksjon 15. Godkjenning og tro. Morgen, Anna, jeg tenkte på hvor krevende godkjenningen hans kan være. Det er interessant. Hvem sin tilslutning er det du sikter til? Det handler om å søke godkjenning i våre personlige og profesjonelle liv. Jeg skjønner. Det kan være utfordrende når vi føler oss presset. Nøyaktig. Men Gud er i stand til å arbeide på oss og gi oss styrke. Ja. Det er viktig å ha tro på oss selv. Jeg tror han er i stand til å veilede oss gjennom tøffe avgjørelser. Absolutt. Å stole på at vi er på rett vei er viktig. Jeg føler meg tryggere når jeg husker det.
Leksjon 16. Smarttelefonfunksjoner. Hei Anna, se på denne smarttelefonen. Den har stor skjerm og rask prosessor. Wow, det høres imponerende ut. Hva annet har den? Den har også et flott kamera for å ta bilder av høy kvalitet. Hyggelig. Jeg elsker å ha et godt kamera på telefonen min. Jeg også. Det gjør det så mye enklere å fange minner. Har den lang batterilevetid? Ja, den varer hele dagen selv ved mye bruk. Det er en gamesjanger. Jeg hater å måtte lade telefonen min ofte. Samme her. Denne telefonen virker som en perfekt passform for meg. Leksjon 17. Mindfulness og nærvær. Morgen, Anna, jeg har lagt merke til at jeg føler meg mer til stede i det siste. Det er flott. Hva tror du hjalp deg med å oppnå det? Jeg har trent mindfulness og meditasjon. Det er en fantastisk praksis. Det kan virkelig redusere stress. Ja, jeg føler meg mindre stresset, og tankene mine føles klarere. Det burde jeg prøve. Hvor lenge mediterer du hver dag? Bare rundt 10 minutter, men det utgjør en stor forskjell. Jeg starter med 5 minutter og ser hvordan det går. Det er en god plan. Du vil sannsynligvis føle fordelene med en gang. Leksjon 18. Nye briller. Hei Anna, på fredag fikk jeg brillene mine. Det er kjempebra. Hvordan ser de ut? Vennene mine likte dem, de sa at jeg så smart ut i brillene mine. Jeg vedder på at du gjør det. Hvilken stil valgte du? De er rektangulære og litt trendy. Flott valg. Har de gjort en forskjell i hvordan du ser ting? Ja, alt er så mye klarere nå. Det er fantastisk. Liker du å ha dem på deg? Definitivt. Det føles godt å endelig se godt. Leksjon 19. Cocktailglass. Morgen, Anna, jeg tenkte på glass til forskjellige cocktailer. Det høres gøy ut. Hvilke typer vurderer du? Jeg ser på martini-briller og hieball-briller. Det er klassikere. Har du en favorittcocktail? Jeg elsker mojitos. De smaker fantastisk i et høyt glass. Mojitos er forfriskende. Nå som vi har verktøyene, la oss lære noen oppskrifter. Ja, vi kunne til og med arrangere en cocktailkveld. Det ville vært en blest. Vi kan invitere noen venner over. Jeg skal begynne å samle noen oppskrifter. Leksjon 20. Utforske byen. Hei Anna, har du utforsket det lokale museet? Ikke ennå. Er det verdt å besøke? Absolutt. Utstillingene er fascinerende og informative. Høres spennende ut. Hva annet bør jeg se? Gamlebyen er også et flott alternativ, den er full av historie. Jeg elsker historiske steder. Er det guidede turer tilgjengelig? Ja, de tilbyr turer som forklarer betydningen av hvert nettsted. Perfekt. Jeg planlegger et besøk denne helgen. Du vil virkelig nyte det, det er så mye å oppdage. Leksjon 21. Snekktid. Morgen, Anna, jeg tenkte på turen vår i helgen. Høres bra ut.
Hva har du i tankene? Jeg tror vi trenger snacks til turen. Definitivt. Hvilke snacks foreslår du? Hva med litt stibblanding og granulabaren? Flotte ideer. De er enkle å pakke og næringsrike. Vi vil kanskje også ha litt frukt som et forfriskende alternativ. Jeg elsker frukt. Epler og bananer er perfekte for reiser. La oss lage en liste og gjøre alt klart. Leksjon 22, Country Life. Hei Anna, jeg har tenkt på livet på landet. Det høres interessant ut. Hva synes du er attraktivt med det? Måenturen gjennom jordene er så fredelig. Jeg kan tenke meg. Det må være forfriskende sammenlignet med billivet. Nøyaktig. I tillegg er det en følelse av fellesskap blant naboer. Det er sant. Tror du at du vil bo på landet? Kanskje. Det ville vært fint å slippe unna kjas og mas. Sikkert. I tillegg kan du nyte utendørsaktiviteter som fotturer. Ja, og stjernene om natten er mye klarere der ute. Leksjon 23, Parisisk magi. Morgen Anna, har du noen gang vært i Paris? Nei, men jeg har alltid hatt lyst til å dra. Hvordan er det? Paris er magisk. Arkitekturen er fantastisk. Jeg har sett bilder av Eiffeltårnet. Det ser fantastisk ut. Det er det virkelig. Ikke glem å prøve litt autentisk fransk mat. Absolutt. Hvilken rett vil du anbefale? Du må prøve escargot og croissanter, de er deilige. Enorm. Jeg vil gjerne unne meg litt bakverk også. Paris er et paradis for matelskere. Du vil ha en fantastisk tid. Leksjon 24, finne bussen. Hei Anna, kan du fortelle meg hvilken buss som går til sentrum? Sikker. Buss nummer 12 tar deg dit. Stor. Hvor ofte går den? Den kommer hvert 15 minutt, så du trenger ikke å vente lenge. Det er praktisk. Er det vanligvis folksomt? Det kan bli travelt i rushtiden, men det er overkommelig. Godt å vite. Jeg planlegger å reise i lavtrafikk. Leksjon 25, overvinne utfordringer. Morgen Anna, jeg reflekterte over min siste turopplevelse. Høres spennende ut. Hva skjedde? Jeg slet først, gjennom kroppen min gikk jeg opp på knærne. Det må ha vært tøft. Fortsatte du? Ja, jeg presset meg gjennom lårene, men det var langt nok. Det er imponerende at du ikke ga opp. Takk. Det lærte meg mye om utholdenhet. Absolutt. Utfordringer hjelper oss å vokse sterkere. Jeg er enig. Jeg gleder meg til å prøve igjen neste gang. Leksjon 26, søker fred. Hei Anna, jeg har tenkt på hvor vanskelig det kan være å søke fred mellom motsatte sider. Det er et dypt tema. Hvorfor tror du det er så vanskelig? For noen mennesker er det tilsynelatende uforståelig at noen ønsker å megle. Det gir mening, folk klamrer seg ofte sterkt til deres tro. Nøyaktig, men å finne felles grunnlag er så viktig.
Ja. Det kan føre til forståelse og samarbeid. Hvordan kan vi oppmuntre til mer dialog mellom ulike synspunkter? Kanskje vi kunne organisere samfunnsdiskusjoner for å fremme kommunikasjon? Det er en god idé. Åpne samtaler kan bidra til å bygge bro over gap. Leksjon 27, å si nei. Morgen, Anna, har du hørt ordtaket bare si nei til narkotika? Ja, det er et sterkt budskap. Hva synes du om det? I Amerika er det allment anerkjent som et godt ordtak. Absolutt. Det oppmuntrer folk til å ta sine valg. Det er viktig å øke bevisstheten om farene ved narkotika. Definitivt. Utdanning er nøkkelen til forebygging. Hvordan tror du vi kan spre dette budskapet effektivt? Vi kan bruke sosiale medier-kampanjer for å nå ut til flere. Det høres ut som en smart strategi. Leksjon 28, forberedelse for fremtiden. Hei Anna, jeg har innsett at jeg også burde begynne å forberede meg til eksamen. Det er smart. Har du laget en studieplan ennå? Ikke ennå, men jeg tror jeg bør lage en snart. En god plan kan virkelig hjelpe deg med å administrere tiden din bedre. Nøyaktig. Jeg må også oppdatere CV-en min for jobbsøknader. Det er viktig. Hvilke endringer planlegger du å gjøre? Jeg vil fremheve mine siste prosjekter og ferdigheter. Flott idé. Å skreddersy din CV kan virkelig gjøre en forskjell. Jeg kommer i gang med begge oppgavene denne helgen. Leksjon 29, forstå loven. Morgen, Anna, jeg leste om hvordan loven fungerer angående urettmessige anklager. Det høres interessant ut. Hva oppdaget du? Hvis det blir reist sak mot en person, vil en dommer beordre løslatelse hvis de ikke er siktet for en forbrytelse. Det er en avgjørende beskyttelse i vårt rettssystem. Ja. Det sikrer at uskyldige mennesker ikke blir fengslet urettmessig. Det er viktig å opprettholde rettferdighet og rettferdighet. Hvordan tror du vi kan sikre at folk forstår rettighetene deres? Kanskje gjennom fellesskapsverksteder eller rettshjelpsprogrammer. Det høres ut som en flott måte å styrke folk på. Leksjon 30, oppmøte. Hei, Anna, høres bra ut. Hvordan skal jeg kjenne deg igjen når vi møtes? Jeg skal ha på meg en blå jakke, så jeg burde være lett å få øye på. Stor. Hva med deg? Hva skal jeg se etter? Jeg skal ha et rødt skjerf på et stort smil. Perfekt. Vi kan også ta noen bilder sammen. Absolutt. Jeg elsker å fange minner med venner. Jeg også. Har du et favorittsted for bilder? Parken ved innsjøen er vakker, spesielt ved solnedgang. Det høres deilig ut. La oss sørge for å dra dit. Leksjon 31, forbedre kommunikasjon. Morgen, Anna, jeg har tenkt på hvordan jeg kan forbedre telefonkommunikasjonsferdighetene mine. Det er et flott mål. Noen ideer om hvordan man starter? Et tips er å forberede et manus før viktige samtaler. Det gir mening. Det kan hjelpe deg å holde deg fokusert og rolig. Nøyaktig.
Det er også nyttig å trene med en venn. Ja. Rollespill kan øke selvtilliten din. Har du noen gang gjort det? Jeg har. Det hjelper virkelig å få tilbakemeldinger. Det skal jeg definitivt prøve. Takk for råd. Leksjon 32. Uventet moro. Hei Anna, jeg hadde en interessant opplevelse i går. Virkelig? Hva skjedde? Jeg møtte en som så slem ut til å begynne med, men så begynte hun å snakke med meg. Det er overraskende. Hva endret oppførselen hennes? Det slemme ansiktet hennes forsvant, og vi endte opp med å le. Det er kjempebra. Noen ganger kan førsteinntrykket være misvisende. Nøyaktig. Vi hadde mye moro med å dele historier. Det er utrolig hvordan en enkel samtale kan bryte isen. Jeg er enig. Jeg er glad jeg tok initiativet til å snakke med henne. Leksjon 33. Baileys. Morgen, Anna, jeg elsker å se byens lys om natten. Det høres perfekt ut. Det er noe magisk over det. Ja, de blinkende lysene får alt til å føles levende. Har du et favorittsted å nyte utsikten? Taket på den kafeen i sentrum er fantastisk. Jeg har hørt om det. Vi burde dra dit sammen en gang. Definitivt. Det ville vært flott å slappe av og nyte naturen. Jeg kan ikke vente. La oss planlegge en natt ute snart. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg. Leksjon 34. Velsmakende valg. Hei Anna, det høres deilig ut. La oss sjekke ut menyen på det nye kinesiske stedet i sentrum. Flott idé. Jeg har hørt at dumplingene deres er fantastiske. Jeg elsker dumplings. Tror du de har vegetariske alternativer? Jeg håper det. Det er alltid hyggelig å ha valg for alle. Absolutt. Hva annet skal vi prøve der? Kanskje vi kan bestille litt ris og vårruller også? Ja, det ville gjøre et perfekt måltid. Skal vi gå til lunsj? Leksjon 35. Lederskap vinner. Morgen, Anna, jeg har reflektert over lederreisen min. Det er en proaktiv tilnærming. Noen tidlige gevinster du kan dele? Ja, jeg arrangerte nylig et teammøte som forbedret kommunikasjonen. Det er fantastisk. Hvordan reagerte alle? De virket mer engasjerte og åpne for å dele ideer. Det er et flott tegn. Har du satt deg noen nye mål? Jeg ønsker å fokusere på å bygge tillit blant teammedlemmer neste gang. Tillit er avgjørende for teamarbeid. Du er på rett spor. Takk. Jeg er spent på å se hvordan det utvikler seg. Leksjon 36. Koreventyr. Hei Anna, jeg har tenkt på å synge mer. Det høres gøy ut. La oss finne et kor i nærheten. Det høres perfekt ut. Jeg gleder meg til å bli med og møte nye mennesker. Å synge i en gruppe er en fantastisk opplevelse. Ja, det er en fantastisk måte å skape harmoni sammen. Har du noen spesifikke kor i tankene? Jeg hørte at det er et samfunnskor som ønsker alle velkommen. La oss sjekke timeplanen deres og registrere deg.
Jeg gleder meg. Leksjon 37, komfortabel og stilig. Morgen, Anna, jeg ser etter noen komfortable, men stilige klær. Vel, du er heldig. Vi har mange alternativer rundt her. Det er flott. Hvilke stiler anbefaler du? Uformelle kjoler og myke gensere er alltid et godt valg. Jeg elsker den i den. Synes du de har gode størrelser? De fleste steder henvender seg til ulike kroppstyper, så du bør finne noe. Perfekt. La oss gå på shopping denne helgen. Leksjon 38, karriereveier. Hei Anna, har du noen gang tenkt på å bli kokk? Det høres interessant ut. Det er så mange steder å jobbe og så mange jobber å gjøre. Nøyaktig. Du kan jobbe på restauranter, hoteller eller til og med arrangere arrangementer. Og du får være kreativ med mat. Hva er din favorittrett å lage? Jeg elsker å lage pasta fra bunnen av. Det er så tilfredsstillende. Det er imponerende. Jeg har alltid ønsket å lære å lage hjemmelage brød. Brødbaking er en kunst. Vi burde ta en matlagingskurs sammen. Leksjon 39, vikinghistorie. Morgen, Anna, visste du at vikingene gradvis konverterte til kristendommen? Virkelig. Det er fascinerende. Hva førte til den endringen? De begynte å se fordelene med å slå seg ned og handle i stedet for å reide. Det gir mening. De sluttet også å raidere byene like mye, ikke sant? Ja, det endret kulturen deres betydelig. Det er interessant hvordan religioner kan påvirke samfunn. Absolutt. Det viser hvor tilpasningsdyktige mennesker kan være. Leksjon 40, Alien Life. Hei Anna, tror du det finnes intelligente vesener på andre planeter? Jeg tror det er mulig. Universet er så stort. Hva synes du? Jeg er enig, men selv om disse vesenene eksisterer, er det vanskelig å forestille seg hvordan de lever. Ja. Deres teknologi og livsstil kan være helt annerledes enn vår. Nøyaktig. Det reiser så mange spørsmål om kommunikasjon også. Høyre. Hvordan ville vi i det hele tatt forstå dem? Det ville vært en utfordring, men også en spennende mulighet for oppdagelse. Leksjon 41, biblioteksbesøk. Morgen, Anna, er det noen landmarker i nærheten av biblioteket? Ja, det er en park rett overfor den. Det høres fint ut. Vi kunne ha en piknik etter å ha studert. Flott idé. Parken er perfekt for å slappe av og nyte naturen. Jeg elsker å være utendørs, spesielt når været er fint. Samme her. I tillegg er det en god pause fra å studere. La oss planlegge å dra dit etter vår neste studieøkt. Leksjon 42, Fitness Fusion. Hei Anna, jeg har nettopp startet et nytt treningsprogram. Det høres spennende ut. Hva innebærer det? Vel, den kombinerer gitt øvelse med styrketrening og fokuserer på generell kondisjon. Det er en flott blanding. HIIT er så effektivt for å brenne kalorier. Jeg vet. I tillegg hjelper styrketrening med å bygge muskler. Nøyaktig. Hvor ofte har du tenkt å gjøre denne treningen? Jeg satser på 3 til 4 ganger i uken.
Det er en solid plan. Det er viktig å holde seg konsekvent. Ja, jeg håper å se noen gode resultater snart. Leksjon 43, jobbsøknader. Morgen, Anna, jeg har jobbet med CV-en min i det siste. Det er smart. Hva fokuserer du på? Jeg prøver å fremheve mine prestasjoner og hvordan de forholder seg til stillingen jeg ønsker. Det er nøkkelen. Å skreddersy din CV kan virkelig gjøre en forskjell. Nøyaktig. Har du søkt på noen jobber nylig? Ja, jeg søkte på noen få praksisplasser. Jeg er spent. Det er flott. Hva slags praksisplasser ser du etter? Jeg vil ha noe innen markedsføring eller media. Lykke til. Jeg er sikker på at du vil imponere dem med ferdighetene dine. Leksjon 44, hobbyer betyr noe. Hei Anna, jeg har tenkt på hvor viktig det er å ha forskjellige interesser. Jeg er enig. Det er veldig givende å ha ulike hobbyer. Nøyaktig. De hjelper deg å vokse og møte nye mennesker. Hvilke hobbyer liker du best? Jeg elsker å male og gå på tur. Hva med deg? Jeg liker å spille gitar og lese. De er flotte. Hver hobby bringer noe unikt til livet ditt. Leksjon 45, bibliotekets skatter. Morgen, Anna, visste du at det også er CD-plater på biblioteket? Virkelig? Det er kult. Hva slags musikk har de? De har alt fra klassisk til moderne. Jeg elsker det. Jeg har lånekort, så jeg kan få bøker og CD-er. Det er perfekt. Det er en fin måte å utforske ny musikk på. Ja. Jeg burde sjekke ut noen nye album. La oss gå på biblioteket sammen en gang. Leksjon 46, eksotiske smaker. Hei Anna, jeg er i humør for noe eksotisk i kveld. Det høres gøy ut. Hva med thailandsk eller indisk mat? Jeg elsker begge. Thai grønn curry er en av mine favoritter. Det er deilig. Jeg liker indisk smørkylling. Flott valg. Foretrekker du krydret mat? Det gjør jeg. Jo mer krydder, jo bedre. Hva med deg? Jeg liker litt krydder, men ikke for mye. Det gir mening. Vi kan prøve et sted som tilbyr en variasjon. Ja. La oss finne en restaurant som serverer begge retter. Leksjon 47, nattverdsplaner. Morgen, Anna, husker du sist da det var på tide å reise hjem? Ja, det gjør jeg. Det var en morsom kveld. Hun kom hjem til meg for å spise middag, ikke sant? Nøyaktig. Hva endte du opp med å lage mat? Jeg lagde pasta med en fersk tomatsaus. Det høres herlig ut. Likte hun det? Hun elsket det. Vi hadde til og med dessert etterpå. Hva var til dessert? Sjokolademousse. Det var en hit. Leksjon 48, Thea-time. Hei Anna, jeg ble ikke ferdig med teen min i går. Virkelig? Hva skjedde? Jeg ble distrahert og endte opp med å kaste den ut. Det er for dårlig. Likte du teen? Ja, det var en urteblanding. Jeg vasket ut koppen etterpå.
God idé. Det er fint å holde ting rent. Definitivt. Jeg skal sørge for å nyte min neste kopp. Kanskje vi kan ta en testsmaking sammen? Det vil jeg gjerne. La oss planlegge en date snart. Leksjon 49. Naturforbindelser. Morgen, Anna, har du noen gang opplevd naturen på en unik måte? Absolutt. Jeg elsker å gå tur gjennom fjellet. Det høres fantastisk ut. Bruker du noe spesielt utstyr? Jeg har alltid med meg et par gode tursko og en vannflaske. De er essensielle. Jeg liker også å ta et kamera for å fange utsikten. Det er en god idé. Naturfotografering er så givende. Ja, det hjelper meg å sette pris på skjønnheten rundt oss. Leksjon 50. Planlegging for endring. Hei Anna, jeg har tenkt på måter å bli mer organisert på. Det er en god idé. Hva er planen din? Jeg ønsker å dele opp oppgaver i mindre trinn. Det gjør det mindre overveldende. Absolutt. Den tilnærmingen kan virkelig hjelpe med fokus. Jeg vurderer også å bruke en planlegger for å spore alt. Det høres nyttig ut. Har du noen gang prøvd digitale planleggere? Det har jeg ikke, men jeg har hørt at de kan være veldig effektive. Definitivt. De har ofte påminnelser og enkel organisering. Jeg vil definitivt vurdere å prøve det. Leksjon 51. Miljøvennlige valg. Morgen, Anna, jeg forstår bekymringene dine for miljøet. Det er et så viktig tema. Hva synes du vi bør gjøre? Vi bør ta skritt for å redusere karbonfotavtrykket vårt. Ja. Enkle handlinger som resirkulering kan gjøre en stor forskjell. Absolutt. Hva med å bruke kollektivtransport oftere? Det er en god idé. Det bidrar til å redusere trafikk og forurensning. Vi kan også fremme samkjøring. Nøyaktig. Hver eneste lille handling teller for bærekraft. La oss gjøre det til et mål å være mer miljøvennlig sammen. Leksjon 52. Allergibevissthet. Hei Anna, har du lagt merke til flere mennesker med allergi i det siste? Ja, det virker som alle er berørt. De bærer rundt på vev og blåser nesen hele tiden. Det er sant. Jeg ser ofte folk med rennende øyne og skrapete halser. Jeg lurer på hva som forårsaker det. Er det sesongbasert pollen? Det er sannsynlig. Allergier kan være veldig plagsomme. Har du noen gang prøvd noen midler mot allergi? Jeg pleier å ta antihistaminer, men de kan gjøre meg døsig. Jeg vet hva du mener. Naturlige rettsmidler kan også hjelpe. Leksjon 53. Ferieplanlegging. Morgen, Anna, jeg har snart en måneds fri fra jobben. Det er spennende. Har du noen planer for turen? Jeg tenker på å reise til Europa. Hva synes du? Europa høres fantastisk ut. Du kan utforske så mange kulturer. Nøyaktig. Med en måned kan jeg ha en avslappet reiserute. Det er den beste måten å reise på. Noen spesifikke land i tankene. Jeg vil gjerne besøke Italia og Frankrike. Hva med deg? Jeg har alltid hatt lyst til å reise til Japan.
Det ville vært et eventyr. La oss planlegge drømmereisene våre sammen. Leksjon 54. Bærekraftig livsstil. Hei Anna, har du hørt om bærekraftig livsstil? Ja, det handler om å ta i bruk miljøvennlige vaner, ikke sant? Nøyaktig. Det bidrar til å redusere avfall og spare ressurser. Jeg elsker den ideen. Hva er noen enkle måter å starte på? Enkle ting som å bruke gjenbruksposer og redusere plast kan hjelpe. Å dyrke dine egne urter er også en god idé. Ja, det er givende og gir friske smaker til måltider. Det burde jeg prøve. Noen andre tips? Hva med kompostering? Det gjør kjøkkenrester til nyttig jord. Leksjon 55. Reiseplaner. Morgen Anna, flynummeret vårt er AB 123, som ankommer KL 14.00 den 10. Skjønner det. Er du spent på turen? Absolutt. Jeg gleder meg til å utforske nye steder. Hva er det første du vil gjøre når vi kommer? Jeg vil gjerne besøke de lokale markedene og prøve gatematen. Det høres deilig ut. Jeg vil også ta mange bilder. Ja, å fange minner er så viktig. Ikke glem å ta med en powerbank til kameraet ditt. God idé. Jeg skal sørge for at den er ladet og klar til bruk. Leksjon 56. Morsomme måter å trene på. Hei Anna, jeg har tenkt på morsomme måter å trene på. Det er flott. Hvilke ideer har du? Folk kan sykle eller løfte vekter for styrketrening. Det er gode alternativer. Jeg liker også å danse som treningsøkt. Å danse er så gøy. Det føles ikke som trening i det hele tatt. Nøyaktig. Hva med yoga? Det er flott for fleksibilitet. Ja, jeg har hørt at det også kan hjelpe med avslapping. Vi burde prøve en danse- eller yogatime sammen. Det høres ut som en eksplosjon. La oss se etter noen klasser i nærheten. Leksjon 57. Hold deg tilkoblet. Morgen Anna, under turen, hvordan planlegger du å holde kontakten med familien? Jeg pleier å sende meldinger til dem eller bruke videosamtaler. Det hjelper å holde kontakten. Det er en smart idé. Jeg liker også å sende bilder. Ja. Å dele erfaringer gjør at de føler seg involvert. Nøyaktig. Det er hyggelig å høre reaksjonene deres i samtid. I tillegg bidrar det til å redusere hjemlengsel. Definitivt. Jeg skal sørge for å sjekke inn regelmessig. Leksjon 58. Helsebevissthet. Hei Anna, ingen skal måtte lide av lungekreft. Jeg er helt enig. Det er en så alvorlig sykdom. Folk bør læres om risikoen ved røyking. Ja, røyking er en viktig årsak. Bevissthet kan redde liv. Hva annet synes du folk burde vite? De bør forstå viktigheten av regelmessige kontroller. Nøyaktig. Tidlig oppdagelse kan utgjøre en stor forskjell. Å fremme en sunn livsstil er også avgjørende. Definitivt. Å spise godt og trene kan bidra til å forebygge mange sykdommer. Leksjon 59. Motevalg. Morgen Anna, jeg fant noen fantastiske antrekk i butikken.
Og virkelig? Hvordan ser de ut? De ser perfekte ut. Jeg vil prøve dem med topp og halvskjede. Det høres stilig ut. Tror du de vil matche? Jeg tror det. Fargene er komplementære. Det er flott. Tilbehør kan virkelig forbedre et antrekk. Nøyaktig. Alt handler om å finne de riktige brikkene. Fortell meg hvordan det går når du prøver dem. Jeg vil. Jeg er spent på å se det endelige utseendet. Leksjon 60. Finne hjelp. Hei Anna, er det et apotek her? Ja, det er en på hjørnet. Det er ganske praktisk. Perfekt. Jeg må hente litt medisin. Vet du hva du ser etter? Bare litt forkjølelsesmedisin. Jeg har følt meg i været. Jeg håper du føler deg bedre snart. Takk. Jeg vil også ta noen vitaminer for ekstra støtte. Leksjon 61. Perspektiv på livet. Morgen Anna, har du noen gang tenkt på hvor forskjellig folk oppfatter suksess? Ja, det er fascinerende. Alle har sin egen definisjon. Nøyaktig. Det er tross alt bare forestillinger. Ekte. Det en person finner tilfredsstillende, kan det hende en annen ikke. Og selv om det kanskje ikke er veldig hyggelig, gjenspeiler det hvor forskjellige livene våre er. Absolutt. Ulike erfaringer former våre synspunkter. Jeg tror det er avgjørende for vekst å omfavne disse forskjellene. Leksjon 62. Ferietradisjoner. Hei Anna, visste du at Thanksgiving Day er den siste torsdagen i november? Ja. Det er en fantastisk tid å samles med familien. Absolutt. Og rett før det er det Halloween. Jeg elsker Halloween. Kostymene og dekorasjonene er så morsomme. Jeg også. Pleier du å kle deg for det? Ja, jeg prøver å finne på kreative kostymer hvert år. Det høres spennende ut. Hva kledde du deg ut som i fjor? Jeg var en heks med en glitrende hatt. Hva med deg? Jeg gikk som et spøkelse. Enkelt, men effektivt. Leksjon 63. Treningsmoro. Morgen Anna, det høres ut som en god oppvarming. Høyre. Det gjør alle klare for treningsøkten. Vi kunne også sette opp et sirkeltreningsområde. Det er en fantastisk idé. Kretstrening holder det interessant. Nøyaktig. Det lar alle prøve forskjellige øvelser. Og vi kan justere intensiteten basert på kondisjonsnivåer. Ja, på den måten kan alle delta og nyte. La oss sørge for å inkludere litt morsom musikk også. Flott i det. Musikk øker alltid energien i treningsøktene. Leksjon 64. Intervjunerver. Hei Anna, jeg har et intervju neste uke. Det er nervepirrende. Jeg forstår. Intervjuer kan være veldig stressende. Har du noen tips som kan hjelpe meg med å forberede meg? Definitivt. Øv på vanlige intervjuspørsmål på forhånd. Det høres nyttig ut. Jeg skal også undersøke selskapet. Ja. Å vite om selskapet viser din interesse. Bør jeg kle meg formelt eller uformelt?
Alltid bedre å kle seg litt mer formelt for et intervju. Takk, Anna. Jeg føler meg mer selvsikker allerede. Leksjon 65, musikkinstrumenter. Hei, Anna, har du noen gang spilt et musikkinstrument? Ja. Jeg pleide å spille fløyte. Hva med deg? Jeg spilte fransk horn en stund. Det er kult. Jeg elsker lyden av det franske hornet. Takk. Den er unik, akkurat som munnspillet. Høyre. En fløyte, et fransk horn og et munnspill er alle instrumenter du blåser i. Nøyaktig. Hver har sin egen stil og lyd. Spiller du fortsatt noen instrumenter nå? Ikke regelmessig, men jeg vil gjerne hente den igjen en dag. Leksjon 66, innvirkningen på barn. Hei, Anna, jeg leste noe sjokkende om barn i konfliktsoner. Hei John, hva fant du ut? Mange barn som ikke blir drept direkte, lider fortsatt enormt. Det er hjerteskjærende. Hvor mange er berørt? Det er anslått at ytterligere 1200 i måneden møter alvorlige vanskeligheter. Det er ødeleggende. Vi må øke bevisstheten om deres situasjon. Ja, utdanning og støtte er avgjørende for deres utvinning. Absolutt. Å hjelpe dem og helbrede kan endre fremtiden deres. Det er viktig for oss å ta til orde for deres rettigheter og behov. Leksjon 67, fruktbare samtaler. Morgen, Anna, liker du frukt? Hei John, ja. Jeg elsker frukt, de er sunne og deilige. Hva er favorittfrukten din? Jeg tror mango er min favoritt. De er så søte og saftige. Mango er kjempegodt. Jeg liker også epler, de er så skarpe. Ja. Og de er perfekte for snacking mens du er på farten. Nøyaktig. Har du prøvd å lage smoothies? Jeg har. De er en fin måte å blande forskjellige frukter sammen. Absolutt. Du kan også legge til yoghurt for kremitet. Leksjon 68, vurdere alternativer. Hei Anna, jeg har tenkt på prosjektet vårt. Hei John, helt klart. Hva tenker du på? Vel, jeg tror vi bør vurdere ulike strategier for å forbedre resultatene våre. Det er en god idé. Hvilke strategier har du i tankene? Kanskje det kan hjelpe å innlemme mer teamsamarbeid. Jeg er enig. Når alle deler ideene sine, kan vi finne bedre løsninger. Nøyaktig. Vi kunne også angi hyppigere innsjekkinger for å overvåke fremdriften. Ja. På den måten kan vi løse eventuelle problemer tidlig. Og vi bør feire små prestasjoner for å holde laget motivert. Absolutt. Gjenkjennelse kan virkelig øke moralen. Jeg er spent på å implementere disse endringene. Leksjon 69, handlinger og lytting. Morgen, Anna, jeg har sett noen tiltak nylig tatt angående klimaendringer. Hei John, riktig. Men de er fortsatt en lang vei å gå. Nøyaktig. Jeg håper regjeringen lytter til ekspertene nærmere. Ja. Forskere har verdifull innsikt som bør lede politikk. Og vi trenger samfunnsengasjement for å presse på for disse endringene. Absolutt.
Grasrotbevegelser kan ha en betydelig innvirkning. Hva tror du enkeltpersoner kan gjøre for å bidra? Enkle handlinger som å redusere avfall og spare energi hjelper mye. Ja, hver lille innsats teller i det større bildet. Leksjon 70, familieutfordringer. Hei Anna, jeg har lest om familier som står overfor utfordringer. Hei John, det høres alvorlig ut. Hva slags utfordringer? Disse inkluderte dårlig vær, præriegressbranner og til og med malaria. Det er tøft. Naturkatastrofer kan rikke opp familier fullstendig. Ja, og helseproblemer som malaria kan også være ødeleggende. Det er hjerteskjærende å se familier slite med slike omstendigheter. Vi må støtte organisasjoner som hjelper disse familiene med å gjenoppbygge. Definitivt. Bevissthet er nøkkelen til å drive endring og støtte. Jeg håper flere engasjerer seg for å hjelpe de som trenger det. Leksjon 71. Velge de riktige skoene. Morgen Anna, hva slags sko skal jeg bruke til arrangementet? Hei John, jeg anbefaler å velge polerte kjolesko. Det høres stilig ut. Bør jeg gå med svart eller brunt? Det avhenger av antrekket ditt, men svart er vanligvis mer formelt. Skjønner det. Jeg kobler dem sammen med en dress da. Flott valg. Sørg for at de er komfortable for alle som står. Ja, komfort er viktig. Jeg vil nyte arrangementet. Absolutt. Du vil se skarp ut og føle deg bra på samme tid. Takk for råd. Jeg setter pris på det. Leksjon 72. Personlige preferanser. Hei Anna, har du noen favorittmat? Hei John, absolutt. Alt handler om personlige preferanser. Hva med deg? Jeg liker veldig godt italiensk mat, spesielt pastaretter. Pasta er deilig. Har du funnet noen favoritter? Ja, jeg elsker spaghetti carbonara. Det er kreme og smakfullt. Det høres fantastisk ut. Jeg foretrekker lettere alternativer, som salater. Salater er også kjempegode. Hva liker du å legge til en? Jeg pleier å legge til blandet grønt, cherrytomater og en fin vinaigrette. Det høres forfriskende ut. Jeg burde prøve den kombinasjonen. Leksjon 73. Planlegging fremover. Morgen Anna, har du noen reiseplaner på vei? Hei John, ja. Jeg planlegger en biltur neste uke. Det høres spennende ut. Har du kartlagt ruten din? Jeg har. Jeg planlegger alltid ruten min fremover for å unngå forsinkelser. Smart trekk. Har du noen spesifikke stopp underveis? Ja, jeg vil besøke noen nasjonalparker og prøve lokal mat. Det er en god idé. Å utforske lokal mat er alltid gøy. Nøyaktig. Det gjør turen mer minneverdig. Jeg gleder meg til å høre alt om eventyrene dine. Leksjon 74. Hyggelig planlegging. Hei Anna, hvordan går det med arrangementsplanleggingen din? Hei John, det er fortsatt hyggelig. Jeg gjør gode fremskritt. Det er flott å høre. Hva er neste steg for deg? Jeg må ferdigstille gjestelisten og sende invitasjoner. Høres viktig ut.
Jeg skal sørge for å ha det i bakhodet mens jeg planlegger min del. Ja, det er avgjørende å ha alt organisert. Har du et tema for arrangementet? Jeg tenker på et hagefesttema. Det blir deilig. Det høres vakkert ut. Jeg er sikker på at det blir en hit. Leksjon 75, Sensing Greens. Morgen, Anna, jeg har tenkt på å spise sunnere. Hei John, det er et flott mål. Hva vurderer du? Jeg ønsker å inkludere mer grønt i kostholdet mitt. Godt tips. Å bruke sansene dine kan hjelpe deg å nyte dem mer. Hvordan så? Er det noe spesifikt med grener? Absolutt. Friske grønnsaker har livlige farger og skarpe teksturer. Jeg skjønner. Det gjør dem mer attraktive. Ja. Dessuten kan å legge til litt krydder forbedre smaken deres. Det skal jeg definitivt prøve. Takk for råd. Leksjon 76, spennende ideer. Hei Anna, jeg har tenkt på den siste diskusjonen vår. Hei John, vi tenker veldig interessante tanker, gjør vi ikke? Absolutt. Jeg synes det er spennende hvordan perspektivene våre kan variere. Ja. Det åpner for så mange muligheter for samarbeid. Nøyaktig. Hva er noe du nylig har funnet spesielt spennende? Jeg er fascinert av hvordan teknologi former utdanning. Det er et flott tema. Jeg har lagt merke til at nettbasert læring blir mer populært. Det er det virkelig. Det gir folk tilgang til ressurser de kanskje ikke hadde ellers. Ekte. Det gir også mulighet for personlig tilpassede læringsopplevelser. Leksjon 77, hold deg sunn mens du reiser. Morgen, Anna, jeg forbereder turen min neste uke. Hei John, det høres spennende ut. Hvordan planlegger du å holde deg frisk mens du reiser? Jeg planlegger å drikke flaskevann og unngå gatemat. Smart valg. Å holde seg hydrert er avgjørende. Hva annet vil du gjøre? Jeg vil også pakke sunn snakk som nøtter og frukt. Det er en god idé. Det er viktig å ha næringsrike alternativer. Ja, jeg ønsker å holde energien oppe mens jeg utforsker. Definitivt. Har du planlagt noen spesifikke aktiviteter? Jeg gleder meg til å gå tur og besøke lokale markeder. Leksjon 78, markedstjenester. Hei Anna, jeg har lest om Sørvik-næringer. Hei John, virkelig. Hva syntes du var interessant? Jeg lærte at tjenester på det åpne markedet fungerer på samme måte som andre bransjer. Ja, det gir mening. Det skaper sunn konkurranse. Nøyaktig. Dette reduserer eiernes lønn betydelig. Det er fascinerende hvordan markedsdynamikk påvirker forretningsdriften. Høyre. Det oppmuntrer til effektivitet og innovasjon. Og det lar forbrukere dra nytte av bedre tjenester. Jeg tror det er avgjørende for økonomisk vekst. Leksjon 79, rustikk innredning. Morgen, Anna, jeg tenkte på interiørprosjektet vårt. Hei John, hva har du i tankene? Jeg vil gjerne legge til en rustikk touch til den generelle innredningen. Du har rett.
Det kan skape en varm og innbydende atmosfære. Vi kan også inkludere naturlige materialer som tre og stein. Absolutt. Disse elementene vil forbedre den rustikke følelsen. Og kanskje noen vindtagemøbler for å fullføre låken? Flott idé. Det vil gi karakter og sjarm til rommet. Jeg er spent på å se hvordan det hele henger sammen. Leksjon 80. Viktige forsyninger. Hei Anna, jeg tenkte akkurat på campingturen vår. Hei John, tok du med deg det nødvendige utstyret? Ja, jeg pakket telt, soveposer og mat. Stor. Hvilken mat tok du med? Jeg tok med noen epler, salat og tomater. Høres bra ut. Vi trenger også litt løk og paprika til salaten. God idé. Friske grønnsaker vil gjøre måltidene smakfullere. Absolutt. Møtte du noen interessante mennesker på din siste tur? Ja, jeg møtte en gruppe turgåere som delte noen fantastiske historier.